Mitt favorittikon MST-vateret. Vårt følsomme vater et uvurderlig verktøy på byggeplassen. Og med rette oppnådde ikonstatus. Langvateret, som det også kalles, utgjort med en robust aluminiumprofil, et temperatursikker libelleinfestning og uknuselig blokklibelle. Dette vateret har libelle 2000, noe som gjør det 10 ganger så følsomt som et vanlig vater. Velg MST når kun det beste godt nok.